Velkommen til denne recapen, oppsummeringen av PEXIP, anbefalingen 15.11. Dette var utgangspunktet for kjøpsanbefalingen. Jeg liker slike formasjoner hvor du har en bra stigning, du kommer ned, du får en høyere bunn sett mot den forrige. Den blir akkumulert, den ligger og går sidelengs, nytt oppsidemomentum, ny høyere bunn. Og den går og konsoliderer og blir akkumulert og drar til igjen. Jeg liker en slik dynamikk hvor du får høyere topper og høyere bunner. Det indikerer at kjøperen har kontrollen og at den blir akkumulert på svakhet. Dette her er i likhet med Ultimovax og de andre selskapene, så er dette her aksjer med periodevis volym. Så risken i small caps er jo langt høyere fordi man vet ikke hvor lenge volymet er der. Eller om det kommer inn noe volym i det helt tatt. Så det vet man ikke. Men utgangspunktet var brudd ut av en, kall det en mellomlangsiktig nedtrend fra juni. Og drar opp, volymet var over 50-dagersnittet. Og sluttet opp mot høyeste. Jeg var litt sent ute, jeg skulle egentlig tatt den dagen før. Men den kom ikke inn på radaren min, fordi jeg sorterer i online trader som jeg bruker. Så sorterer jeg mine aksjelister på volym, og hvis ikke de kommer over et visst volym, så kommer de ikke inn på skjermen min. Så den her kommer ikke inn på skjermen, og dermed så fanger jeg den ikke opp. Men vi lanserte en kjøpsanbefaling på PEXIP 15.11. Spoler vi fremover til i dag, så ser PEXIP fortsatt bra ut. Og den, jeg har glemt å nevne det, men kursmålet var 23, den 15.11. Det har blitt hevet til 24.38 som følge av et høyere momentum. Men den dro opp og har tatt ut kursmålet. Det har blitt hevet til 24.38. Jeg er litt usikker på om man skal vente på det. Jeg vil i hvert fall begynne å ta ut noen gevinster her sånn. Jeg er vanligvis litt chicken når det gjelder sterke oppganger og hvor lenge man skal sitte og ri dem. Men første kursmålet er innfridd, så ta gevinster når du er fornøyd. Takk for meg.